Jag tycker att det är det. Marika. Marika. Hva var det de sa for noe? Hva kommer det ikke sjokolade ned fra? Men hva fikk dere beskjed om? At vi skulle spørre at vi skulle få sjokolade. Hvorfor skulle vi få sjokolade? Hjemme kilo. Hvorfor skulle vi? Når vi er de beste norske elevrådene. Ja, så skulle vi komme et fly med sjokolade? Ja. Ja, over skolen? Ja. Ja, men det kom ikke? Nei. Hvorfor ikke det? Fordi vi vet ikke. Fordi det var aprilsen her. Det var aprilsen her. Betere på? Betere lurt? Ja, ok. Hele klassen skreit.